Veng har det verste startnummeret, minus jeg hadde ikke sjans Beitostølen, VG, Therese Johaug, 32, startet 30 sekunder bak Heidi Veng, 29, etter 6 kilometer var det game over, Johaug stakk, søndag har Veng startnummeret foran suverene Johaug igjen, publisert, 22. november 2020 klokken 4.28, det var ganske greit å ligge bak da vi sanktaket, men jeg orket rett og slett ikke, sier Veng til VG etter 10 kilometer en fredag, det var litt kjipt å gi seg så lett, jeg pleier ikke å gjøre det, men jeg hadde ikke sjans, sier Veng. Veng har hengt i ryggen på Johaug flere ganger. Veng startet 30 sekunder foran Johaug lørdag. Søndag har hun startnummeret foran Johaug igjen når de skal gå 10 kilometer friteknikk. Startlistene er basert på FIS-punktene, derfor blir det sånn to dager på rad. Langrennssjef Espen Bjervig var tidligere landslagsløper. Han mener det kan være både å ha den beste løperen jagende 30 sekunder bak fra start. Man kan velge en offensiv variant og få veldig bra heng i ryggen på turen, men ofte henger man for lenge, og da blir det tungt, det er når du blir gått fra det blir psykisk tungt, sier Bjervig, for feil følelse hadde Veng klart å henge i ryggen til Johaug til mål hadde hun blitt nummer to, men da hun slapp gikk sekundene fort, Helene Marie Fossesholm tok andreplassen, 58,9 sekunder bak Johaug, Veng tok det med et smil og forklarte at hun har gått lite på ski, Espen Bjervig mener det er bare å ta startnummeret foran Johaug som en fin mulighet, nå er Heidi forberedt på det, og jeg tror hun klarer å henge lenger søndag, sier Bjervig.